Abu Bakr al-Siddiq. Det var ingen i Mekka mer kjent og respektert etter profeten alaihi salatu wassalam enn Abu Bakr al-Siddiq. Men når selv Abu Bakr valgte å følge Allahs sendebud sallallahu alaihi wasallam, ble han en fremmed. Umar ibn al-Khattab, patrioten blant araberne, mannen som var villig til å drepe profeten sallallahu alaihi wasallam bare på grunn av hans følelse av qawmiya, som var ansvarlig for tortur av de første muslimene. Den dagen han gikk for å drepe profeten sallallahu alaihi wasallam, den samme dagen snudde han helt om, og han selv ble en av de fremmede. Najashi, kongen av Abyssinia, kongen over et helt folk. Når han valgte å følge Muhammed sallallahu alaihi wasallam, så ble han en fremmed blant sitt eget folk som han var konge over. Til den grad at han ikke kunne røpe sin islam i frykt om å bli drept. La ilaha illallah.